men jeg startet fra ingenting. Nemlig. Jeg var jo ikke et kjent navn i det hele tatt, men bygget meg opp og ble kjent med folk, og det der å skape relasjoner, at folk liker det, at du er en tillitsperson, at du er åpen og ærlig, og jeg tror folk gjennomskuer om det her kun er en business for deg. Alright, da er vi i gang. Velkommen til Generasjon Oss, podcasten hvor vi tar pulsen på generasjonene som former fremtiden, på gata, i næringslivet og i dag på fotballbanen. I dag møter vi en mann som har blitt kalt en av de mektigste i skandinavisk fotball, men som startet som mange av oss i blokkbebyggelsen her på Furuset. Han har sendt spillere til alt fra Bodø til Bundesliga og bygget en karriere i en av verdens mest omstridte bransjer, nemlig som fotballagent. Noen kaller han en superagent, andre spør seg om han og hans like har fått for mye makt. Hvem er egentlig Atta Aneke? Hva driver han? Og hvordan forsvarer han sin rolle i et system som mange mener belønner kynisme mer enn lojalitet? Og i dag tenkte jeg vi skal få svar. Velkommen til Generasjon Oss, Atta. Endelig fikk vi satt oss ned. Hvordan går det med deg? Tusen takk. Jeg har sett fram til å sitte her. Det går bra. Det er Norge slo akkurat Italia, og jeg drømmer om å dra til fotball-VM i 2026 og se på Norges landslag spille der, så det går bra om dagen. Det er tøffe tak. Ja, det er alltid nok å gjøre. Før så hadde jeg visse perioder hvor det var litt stille og så videre, men nå er det Full rulle hele veien. Det er nok å gjøre hver eneste dag. De siste kampene her nå har vel ført til at ting blir litt ekstra hektisk? Ja, det er sånn når du har klienter som gjør det veldig, veldig bra, så ringer telefonen selv i pausen på landskamper og så videre. Gjør det? Ja, det gjør det. Det er gøy det, når klubbeiere ringer i pausen og sier, han der må vi ha. Det er moro, ja. Så vi er litt der, altså, at folk sitter hele tiden og... Ja, det er litt sånn ekstreme tilfeller nå da, men det skjer jo noe hele tiden. Det er alltid, når man jobber med en del klienter, og som på en måte er store profiler der ute, så er det alltid et eller annet de trenger hjelp med, eller et eller annet som er på agendaen. Så jeg tror ikke jeg har en dag uten at jeg er ute og treffer noen og har møter. Og, ja. Det er gøy da, jeg elsker det. Det er det jeg liker å drive med, så jeg klager ikke. Du vokste opp her på Furuset. Ja. Vi kjøpte faktisk leiligheten her på Furuset i 1983. Ja. Det var 5 år, men så flyttet vi til Bergen i noen år, fordi faren min studerte der. Så da var det meg, faren min og søsteren min. Da flyttet vi til Bergen og bodde der frem til 4. klasse var ferdig. Så jeg startet på Gran i 5. Gjorde det, ja. Ja, og jeg var i Oslo veldig mange somre på besøk og så videre, og bodde da i leiligheten, for det var onkelen min som bodde der i de årene vi var i Bergen. Så jeg har alltid hatt en tilhørighet til Furuset siden 83, jeg er født i 78. Og ja, men flyttet sånn ordentlig, det var jo da når jeg var, ja, hva blir det? 10-11? Tror du gikk i klassen til Faisal og dem? Ja, det gjorde gjorde jeg. det? Eller var det i parallellklassen? Gikk i klasse. Jeg skulle egentlig ha gått i klasse sammen med dere. Ja, skulle det, ja. Ja, men jeg gikk 1 år over, jeg måtte gå gjennom noen tester og sånt. Ja. Så jeg var egentlig den yngste. Jeg var egentlig det kullet deres. Ja. Så... Ja. Nei, så det var litt spesielt egentlig. Men det var det. Sånn ble det. Men hvordan har det preget deg og karriereveien din, tenker du, som du valgte da i ettertid? Jeg tror at en av fordelene med å vokse opp på et sted som Furuset er jo at du blir kjent med veldig mange forskjellige nasjonaliteter, veldig mange forskjellige mennesker. Det er ikke én type mennesker som bor her. Og det er en egenskap man har, hvor jeg kan gå inn i hvilket som helst rom, om det da handler om å jobbe med advokatsønner til folk som kjører trikk eller hva som helst. Man kommer inn i et rom, og man på en måte klarer å ha en fin dialog, klarer å flowe med hvem som helst egentlig, og alle ulike kulturer, du har bedre forståelse for det, du har på en måte, du har vært ute for all slags mennesker, personligheter, du har jo alt her fra... Konflikter, alt mulig. glede... Definitivt. Og så blir man jo litt sånn, blir jo litt street smart å vokse opp på Furuset, man blir jo det. Så for meg så har det vært
helt fantastisk, tror jeg. Jeg hadde aldri vært den jeg i dag, hvis jeg ikke hadde vokst opp sånn som jeg gjorde, og så tror jeg også en blanding av både det, men samtidig at når jeg startet på videregående, så valgte jeg en helt annen vei, så dro jeg ned til Oslo Handelsgym. Ja. Jeg tror jeg var kanskje den eneste fra Gran som startet der, og så kom jeg dit, og det var bare en helt annen verden. Jeg visste ikke at det var så stor forskjell på øst og vest, egentlig. Ikke sant? Og det også formet meg som menneske også, for at jeg fikk øynene opp litt sånn tidlig på, wow, den verden der ute, det en helt annen verden. Ja, ikke sant? Og da må du også lære deg å tilpasse deg den type mennesker også, når du skal ut i arbeidslivet, og når du skal ut i den bransjen jeg i også. Jeg husker så godt når jeg var på biblioteket på Handelsgym, og så sto det noen foran i kø, og skulle ha noen bøker, og så sa bibliotekaren der, nei, vi har ikke boka inne, men vi har den på Furuset. Og så sier de til for meg, Furuset? Tror du jeg skal dra på Furuset og bli rana? Og så sa jeg til dem, jeg kan godt følge dere hvis dere vil. Det kan være en chaperone, en personlig chaperone. Ja, det akkurat det. Så ja, å vokse opp på Furuset for meg var en av de beste stedene jeg noen gang kunne vokst opp på. Men jeg var veldig sånn i min egen boble, spilte fotball. Ja, for du var veldig aktiv faren din var veldig aktiv i fotball. Ja, faren min startet noe som het Oslo City fotballklubb. Nemlig. Og så tok jeg over heltiden når jeg var 18, i forhold til å drive klubben og så videre også. Ok. Men, og vi hadde jo juniorlag og damelag og A-lag som gjorde det veldig bra også. Vi gikk jo hele veien opp til annen divisjon. Så fotball fra jeg egentlig var kjempeliten har vært en del av meg. Ja, og faren min var trener for både meg og veldig mange andre i min generasjon og litt yngre her på Furuset også. Ja. Så fotball var alltid dreide seg om, når jeg hadde fri så var det ta med seg på i sommeren, ta med seg fotballen ut av morgenen, spille hele dagen, gå hjem, spise litt, ut igjen. Og det var, jeg tror det var sånn 80-90% pakistanere og meg, vi hadde liksom vår greie hvor vi spilte fotball døgnet rundt. Det var på en måte vår greie da. Men faren din han var jo en sånn type, jeg vil nesten påstå, litt sånn kultfigur i miljøet også, i forhold til fotballen, og at det var, jeg hater ordet, men jeg sier det allikevel, litt sånn flerkulturelle lag, eller mixed lag. Absolutt. Hvor han var en person som var veldig aktiv pådriver for det. Ja. Så for meg så var det veldig fint at alle liksom, overalt hvor jeg gikk, selv nå i dag også, så det sånn, du må hilse han Eke, hilse han, hvordan går det med han? Det synes jeg er kjempe fint, og jeg tror også det å ha en far da som på en måte var så aktiv i det jeg drev med også, og så på en måte alle kjente og alt det gjorde jo at ting var, ting ble lettere sånn generelt også da. Ja, for du fikk en helt annen kontaktsfære og, hva skal jeg si, en posisjon. Ja, men uten at man egentlig var en som gjorde så mye ut av seg. Jeg har aldri vært en som på en måte har tatt mest plass, eller ropt høyest, eller noe som helst. Du var alltid ydmyk. Ja, men alltid vært liksom alltid smilende, alltid glad. Men hvordan var det å ha så mange pakistanere rundt seg? Det er jo litt skummelt, er det ikke det? Nei, det var helt fantastisk. Jeg bare husker man lærte mange forskjellige ord, og man ble gode venner med veldig mange som man har kontakt med den dag i dag også. Ja. Og så det litt gøy også når du ser barna deres igjen begynner å spille fotball, og man møtes, og man kjenner igjen folk fra den tida, og så slår man en prat, og så det som man ikke har vært borte fra hverandre i 20 år heller. Det noe eget. Det er noe eget. Jeg har snakket med en del andre som har vært her, eller rundt dette emnet her, og man sier alltid at det virker som at det ikke så lenge siden. Ja, definitivt. Man bare starter samtalen igjen der man slapp. Ja. Og så tror jeg det var, selv om det var veldig mye fordommer og så videre i forhold til hvordan det var på Furuset og alt mulig, så tror jeg hvis du bare gjorde din greie, så ble du ble akseptert, og det var ikke noe press på noen som helst måte. Jeg husker jeg møtte Anki, en lærer som var helt fantastisk, som satt dype spor i meg også, hvor jeg bare synes at hun var, måten hun fulgte opp på, måten hun inspirerte i forhold til å begynne å like skole og så videre også. Så møtte jeg hun for noen år siden, og så sa jeg at
Furuset var bare helt fantastisk sted å vokse opp. Og så sa han, ja, at det så fint, for du var så naiv, du skjønte ikke alt som, du skjønte ikke alt som skjedde. Som skjedde rundt. Ja, men liksom sånn, og det så fint da, Ja. at selv om man kanskje, og jeg tror ikke det var så mye verre her enn det var andre steder, Nei. fordi man hadde sine utfordringer, men det var også andre utfordringer på vestkanten for eksempel. Absolutt. Men det var ikke noe du ble preget av, det var ikke noe, jeg opplevde aldri en negativ ting ved å vokse opp på Furuset noensinne, som på en måte satt noe spor i meg. Nei, jeg tror Anki for øvrig var jo ganske Mm. forut for sin tid, Mm. i forhold til hvordan hun tok tak i kidsa. Ja. Og så tenker jeg tror det kanskje litt greit at vi var litt naive og levde Mm. i den bobla, fordi i dag så sitter vi med noen minner som veldig behagelige og fine, Ja. selv om det helt sikkert var en del ting som vi også har fortrengt. Mm. Det det. Ikke sant? Det hang jo løst med pakkis og svarting og den type ting, Mm. uten at vi trenger å gå noe nærmere inn på det. Ja. Men det var en litt annen type tid, men samtidig så tror jeg man copa greit med det. Definitivt. Du har helt rett i det. Mm. Det Hva var det som ble vendepunktet ditt da? Fordi du arva jo, hvis jeg kan si det da, ja. laget fra, eller kontaktene dine fra faren din, men når det du bestemte deg for at, ok, vet du hva, jeg kjører all in på dette her og blir fotballagent? Hva skjedde? For det å drive Oslo City fotballklubb for eksempel, kontra det å jobbe som fotballagent, to helt forskjellige ting. Det Ok. ikke de samme kontaktene, det ingenting av Nei. det samme overhodet. Men etter hvert som Oslo City da ble et bedre og bedre lag, og jeg begynte da å gi råd, for jeg har alltid vært den som har gitt råd til venner rundt meg og fotballspillere og så videre, så tenkte jeg, hvorfor ikke jobbe med fotballen? Jeg hadde aldri denne ambisjonen om å bli noen sånn profesjonell fotballspiller i det hele tatt, men jeg ville, Seriøst? nei, jeg ville alltid Ok. jobbe i bakgrunnen, og så bare tenkte jeg kan det her, jeg kan gi folk råd, jeg har innsikt i hvordan ting fungerer, hvorfor ikke da bare prøve meg? Så satt jeg en kveld, sendte en mail til 20 forskjellige agenter, det var de som sto registrert på den tida, I Norge. hvor jeg skrev sånn, Atta Neke har masse kontakter i Nigeria på fotballspillere, bla bla bla, la ut om alt jeg kunne tilføre, men skrev også at jeg ønsker ingen lønn, jeg ønsker bare å lære, og jeg ønsker å være en ressurs, og så med en gang jeg hadde sendt det, så fikk jeg litt sånn, hva det jeg gjort, liksom, var litt flau over det. Jeg ble litt usikker. Ble usikker, fordi sannheten var, jeg hadde 0 kontakter i Nigeria. Jeg skulle akkurat spørre Ja, om det. jeg var jo bare halvt nigeriansk, i og med at faren min da nigerianer, Ja. moren min norsk. Ja. Og så fikk jeg svar av en som het Gunnar Martin Kjenner, som var idrettsadvokat, ganske kjent, og han inviterte meg inn på et møte. Dro dit. Første jeg gjorde når han på en måte sa, ja, det her kan vi gjøre, var at jeg dro ned til Nigeria på egen hånd, tilbrakte noen uker, fant noen spillere, skapte meg nettverk, og så resten historie. Men hadde jeg på en måte ikke tatt den sjansen, sendt den mailen, kanskje lagt på litt på hvor gode kontakter jeg hadde, så tror jeg ikke jeg hadde fått den muligheten. Så det handler bare om å ta de mulighetene noen ganger, tørre å stikke seg litt ut. Jeg helt Og, rått. ja, så jeg gjorde noe jeg egentlig var litt utenfor komfortzonen min i forhold til det. Var du litt naiv da, tror du? Jeg tror at jeg var sikkert litt naiv på, men samtidig så fikk jeg det til Ja. en gang. Og det var et vakuum da, for du hadde hatt noen som akkurat hadde hentet noen nigerianske fotballspillere til Norge, det var Mikel og Edu, 2 som ble ganske kjent, og så var det veldig mye styr rundt i overgangene. Norske klubber kjente ikke til Afrika og så videre, og så kom det en som kjente begge verdener, så jeg på en måte åpnet en dør for de, som de på en måte syntes var litt skummel og ukjent, hvor jeg navigerte veldig fint i. Så det ble en trygghet både ved at man hadde det norske og kunne norske regler og hvordan ting fungerte, og så hadde du også den afrikanske forståelsen, kunne følge opp spillerne når de kom. Så jeg kom inn... Og en trygghet for spillerne, ikke minst, fordi du hadde den bakgrunnen du hadde. Absolutt, så jeg timet egentlig det markedet perfekt i forhold til det. Det har vært mye tøffere å hoppe inn i det nå, kontra da, og nå er jo konkurransen mye større på akkurat det der, men ja, så... Hvilket tidspunkt var dette? Sånn på 90-tallet? Nei, 2007. Det er såpass, ja. Ja, jeg fikk lisensen i 2008, men jeg startet å jobbe i 2007. Så selv så langt frem i tid, så var det fortsatt veldig... Ja. Litt sånn ukjent territorium. Det var det.
Så, men tiden går så fort da, for Ja, ja. nå det jo allerede 17-18 år siden. Men, Men, men jeg tenker liksom, jeg tenker dette her var sikkert en gang ja, på 90-tallet, ikke sant? nei, Men det var jo da. Så jeg dro ned, var og jobbet hardt, ble kjent med folk, fordi jeg har alltid hatt en drøm og et sånn brennende ønske om å få til ting. Hvis jeg hadde fortalt historien om alt jeg har prøvd før jeg ble fotballagent, jeg har liksom gjort all slags jobber, jeg har kjørt budbil, jeg har eid Narvesen, jeg har eid Benetton, jeg har eid maks 20 butikker på Grorud, Ski og Stovner samtidig. Jeg har jobbet på IKEA som saksbehandler, jobbet med inkasso. Jeg prøvde å importere kunstgjødsel, eller liksom eksportere det. Tørrfisk, alt mulig. så du gründer, da. Ja, jeg har alltid hatt den der drømmen Ja. om å gjøre noe for meg selv, og skape noe, og på en måte bare prøvd masse forskjellig, til jeg da fant min vei, da. Og det mange ganger der hvor kanskje andre hadde gitt opp og så videre, og bare tenkt, kanskje business ikke for meg, kanskje jeg bare skal skaffe meg en annen 8-4. 8-4, men jeg bare hadde den fra jeg var liten, uten å helt vite hva jeg ville gjøre, da. Har du sendt søknad noen gang for å få jobb, utenom de agentjobbene, eller har du hele tiden hatt mer eller mindre egne ting du har drevet med? Det veldig få jobber jeg har hatt hvor jeg har jobbet for andre. Sånn sett, men det for eksempel IKEA-jobben, saksbehandler hos Inkasso, Ja, selvfølgelig. det har jo gjort at jeg da måtte sende søknader noen ganger, jeg også. Men du fant til slutt det som var din calling in life, Ja. og det har vært siden. Virkelig. Jeg elsker det jeg driver med. Jeg har bygd opp noe hvor jeg nå har 5 heltidsansatte, bare i Norge, og så har det andre i Afrika og så videre også. Og jeg bare elsker det jeg driver med, og jeg har en vanvittig sult etter å hele tiden prestere, hele tiden, for at det et marked hvor du har utrolig mye konkurranse. Ja. Du skriver avtale med spillerne, men det kun 2 år av gangen, og så må spillerne være fornøyd for å fornye med deg og så videre. Og du har andre som står der som gribber og skal ha tak i dine største klienter. Så hvis ikke du leverer, hvis ikke du på tå, hvis ikke du har den sulten, så kan jeg risikere å gjøre noe helt annet. Ja, så du må være på 24, litt sånn som du sa innledningsvis, at folk ringer konstant. Ja. Hva tenker du, du sier du har den sulten, du elsker det, hva det som gir deg mest glede i jobben i dag? Mest glede egentlig å følge unge spillere fra dag 1. Alt fra om det et talent her i Norge som Antonio Nussa nå, som briljerer på A-landslaget, som jeg jobbet med offisielt sånn fra han var 15, men jeg kjenner familien og han tidligere, så jeg har jo hjulpet og gitt de råd fra han var 12-13 år, og se han nå spille i Bundesliga, være en av Europas og verdens mest ettertraktede spillere, vil jeg si da, potensielt sett, og en som hele Norge vet hvem og presterer som han gjør nå på landslaget. Det gir deg en stolthet da, at du har vært der fra dag 1, at du ser den reisen. Og så kan det også handle om at du finner en spiller i Nigeria, for eksempel, henter han til Norge, du ser hvordan han forandrer liv. Igalo sånn eksempel. Første spilleren jeg begynte å jobbe med, tok han til Norge. Etter 10 måneder ble han solgt til Udinese for nesten 40 millioner som Lyn solgte han for. Og det han har gjort i livet sitt nå, med å opprette barnehjem, hjelper enker i Lagos, har liksom Gir tilbake, og du ser hvordan du ikke bare transformerer og endrer bare den persons liv, men familien, men lokalsamfunnet, hele områder. Det også gir skikkelig glede, sånn sett også. Så jeg tror de tingene det som inspirerer meg mest. Det jo veldig spennende da, å kunne tenke at ok, det en 12-13-åring du har holdt på med, og så ser du den på TV nå, en av toppspillerne, det må jo gi en veldig spesiell følelse da. Det gjør det. Når jeg satt på Ullevål stadion nå, og så Antonio gjøre det han gjorde, så var jeg rørt nesten. Liksom sånn, når folk jublet alt mulig, så bare satt det helt sånn, det litt mer enn gåsehud, liksom. Det ubeskrivelig. Du ser det han leverer, og så føler du nesten at du har vært en stor del av det. Jeg sier ikke det han som spiller fotball og gjør det. Selvfølgelig, men i kulissene, det veldig mye som skjer som man kanskje ikke får med seg, og
det er et apparat rundt. Absolutt. Det kan være alt fra deg til familie til Ja. whatever, men at man vet at ok, jeg har en del med i dette her også. Ja. Så sånne historier ja, det er det. Men hvordan finner du å utvikle talenter, eller hvordan har du gjort det hele veien? Hva er det du har sett etter, og hvordan er det du går frem, og har gått frem? Jeg tror at det handler egentlig om å finne talenter som har det lille ekstra, og det lille ekstra kan være masse forskjellig. Det kan være at du har ekstrem fart, at du har at du er ekstremt fotballklok, at du har den rette mentaliteten. Fordi det handler om totale pakken, det handler ikke bare om å være god hvis du har helt feil holdninger, Ja. og du på en måte ikke har det instinktet, eller den lysten, viljen, og at du også er villig til å offre også. For det er så lett å være god i noe, og ikke legge inn arbeidet, og da blir det spist opp til slutt uansett, det blir gjennomskuet. Så man ser etter hele pakken litt den mentaliteten, og så er det veldig forskjellig fra person til person. Noen kan du se det på veldig tidlig, noen må du slå ikke fullt ut før de er 17, 18, 19, 20 også. Så det handler egentlig bare om å ha tro på noen, og ja. Og i starten så var det bare meg når jeg startet, og så veldig mange av de spillerne selv, men nå har jeg også et apparat med speider og så videre, så jobber for meg, er ute og ser, og ja, følger opp de yngste. Er du mye i utlandet selv også, og gjør en del av den jobben, eller er det med speiderne som gjør i dag, eller hvordan er det fungerer? Jeg gjør veldig mye av det selv også. Run me through en dag. Det er litt sånn forskjellig. Ikke en kjedelig dag, men en litt sånn spennende dag, hvor man har en del ting som skjer. Hvordan ville det ha sett ut? Da vil jeg si at man kanskje på morgenen der er ute og ser en eller annen trening, type på Lillestrøm, Vålerenga, A-laget når de trener. Jeg er ute og ser en trening der, følger opp spillerne sine, har et par møter i etterkant på en eller annen restaurant, et sted hvor du da spiser en lunsj med en spiller, prater litt om hvordan ting går, og så videre, og så gjerne etterfulgt av en kamp på kvelden også, hvor du da er ute og ser litt yngre talenter, og så videre. Og så har vi turneringer 2 ganger i året i Nigeria, hvor vi er og ser på ulike klubber og så videre, og da er jeg med og gjør det også. Ja, for dere er samlet. Ja, men det er jo såpass mange kamper og såpass mange spillere man skal se på og så videre, at jeg klarer jo ikke alt det selv, for vi representerer nå et sted mellom 80-90 spillere. Riktig. Så det sier seg selv også at jeg har et apparat som også følger opp, men mye av det er jo der ute, spesielt når jeg har spillere som spiller i de ligaene, så forventer de jo at jeg er der nede, ser på kampene deres, møter de, prater litt om fremtid og så videre også. Så det krever en god del reising også. Vi snakket jo litt om dette her i sted, hvor jeg sa at mye av den businessen du driver med, jeg kaller det business, det går veldig mye på salg og nettverking, og du fortalte jo veldig fint hvordan du på grunn av Furuset kunne være en god brobygger mellom 2 forskjellige kulturer. Hvor viktig del av det merker du blir enda viktigere når du er i for eksempel i Nigeria eller andre afrikanske land, at den nettverkingsbiten kanskje teller mye mer enn andre skills? Jeg tenker også at det der med kulturforståelse, å forstå når du drar ned til Nigeria, hva som er viktig for den spilleren, hva som er viktig for den familien, det handler ikke bare om at de vil at sønnen bare skal dra til Europa og spille fotball, de ønsker å være betrygget på at sønnen blir tatt godt vare på. Du vet også at mentaliteten til de spillerne, det første de gjør når de har tjent penger, er å sende penger hjem for å bygge hus, for å gjøre de tingene. Ja. Du må skjønne viktigheten av familie og inkludere de i den prosessen også. Så jeg tenker det er nummer 1 egentlig. Og så hvis du ser på mange av de som er agenter eller trenere nå, så har de kanskje et navn fra før, at de var store innenfor sporten før de ble agenter eller ble trener og så videre, men jeg startet fra ingenting. Nemlig. Jeg var jo ikke et kjent navn i det hele tatt, men bygget meg opp og ble kjent med folk, og det der å skape relasjoner, at folk liker det, at du er en tillitsperson, at du er åpen og ærlig, og jeg tror folk gjennomskuer om det her kun er en business for deg, om du er genuint interessert og så videre. Ja, for det er det går på den, jeg tror det er det mange ikke skjønner i forhold til nettverking, at det er ikke en sånn transaksjonsgreie, at man må genuint være man må det. Til stede. Absolutt. Og vise at jeg er virkelig interessert i det du snakker om. Ja.
Og samme det jo I forhold til når du representerer spillere, å ta de rette valgene for de, I de rette situasjonene, at du trenger ikke nødvendigvis å ta den overgangen nå hvis det ikke riktig, og heller vente til man på en måte treffer, og sånn gjelder det jo karrierer også, Ja. når du skal bytte jobb, ikke Sant. bare bytte for å bytte, men faktisk hvor jeg på vei hen, hva ønsker jeg å få til med karrieren min, og det det samme med fotballspillere, og du skal bygge karrieren, du skal vise at du setter spilleren først da, og ikke deg selv eller klubbens ønsker foran klientene sine ønsker. Ikke sant? Mm. Du har sagt at du tenker langsiktig, og ikke lar deg styre av raske penger. Hvordan ser det ut I praksis? I praksis så du ser det veldig ofte. Du har en ung spiller som bra, som andre ønsker I utlandet, men så kan du kanskje si fra til spilleren at vet du, jeg tror ikke det det riktige for deg å gå nå, du bør heller vente et år til før du går ut, for eksempel. At du ikke hopper på det første og beste, men klarer å se det store bildet og bygge den karrieren. Riktig. Og det har vi gjort mange ganger, og faktisk valgt klubber hvor spillerne tjener mindre, vi som agenter tjener mindre, men vi ser at det den riktige veien, den riktige klubben. En spiller som bruker Antonio Nusa som eksempel også, før han dro til Leipzig nå, så hadde vi tilbud fra Saudi-Arabia, hvor han sikkert kunne tjent 5-gangeren av det han tjener nå. Ikke sant? Mens for det ikke noe galt å gå til Saudi-Arabia, men når du 18 år og har fotballverden for dine føtter, så skal du helst ta den ruten I Europa først, gjør det bra for landslaget, før du tenker de raske pengene med en gang, for da kan du ta det første steget, og så kan du gå litt nedover etter hvert, kontra det å bygge en karriere først og alt det. Så for meg så ser jeg ikke på det som om man offrer noe, jeg ser på det som en strategisk valg I forhold til å oppnå det man ønsker å oppnå, men bygge det riktig, og da tror jeg du vil tjene mer I lengden enn å på en måte tenke raske penger, for det blir også, gjør det, så blir det blir ikke en god situasjon for spilleren heller. Han begynner å lure på hvorfor tok vi de valgene vi tok, begynner kanskje å tvile på deg som rådgiver, og så ender det opp med å miste klienten din I stedet for å da Så går det på ryktet ditt også, etter hvert. Definitivt. Ikke sant? At, Men du sa at du alltid gitt råd til folk. Strategi tenker jeg da litt viktig for deg, og utifra det du også forteller. De villige til å ta imot rådene, eller kan det være en liten fight noen ganger å overbevise? Nei, jeg tenker sånn, jeg gir rådene, men til syvende og sist så klienten sine ønsker, det det jeg føler til slutt, så vi har jo noen tilfeller hvor vi råder noen til å ikke gå dit og dit, og så ender han opp med å si, jeg føler det en god mulighet, jeg vil det her. Det ikke jeg den som på en måte skaper en stor krangel. Jeg sier at jeg må gi deg de rådene jeg gir deg, ellers gjør jeg ikke jobben min, men selvfølgelig, hvis det det du ønsker nå, så kommer jeg til å backe deg og gjøre det beste ut av det her. Så det blir på en måte, du kommer aldri I en fight-situasjon. De gangene du kommer I en sånn type situasjon, vel kanskje hvis en spiller, du føler at han gjør de feile tingene I sosiale medier, da. For eksempel, at han fokuserer for mye på festing og diamanter og den livsstilen der, og så må du faktisk sette deg ned og si, du kan ikke se sånn ut på Instagram. Du nødt til å ha en helt annen profil for klubber der ute, så vi henter det og så videre. De ser på hele totalpakken, og da kan du av og til ha en greie hvor spillere etter hvert blir sånn, du alltid på meg, la meg gjøre greier med, så du må også balansere det, men samtidig, igjen da, så gjør du ikke jobben hvis du ikke forteller sannheten til klientene dine, for det din jobb å prøve å beskytte de så mye som mulig. For det kan jo være en veldig farlig felle å gå inn I, tenker jeg, dette med sosiale medier, fordi det jo mye penger I omløp, det mye oppmerksomhet. Ja. Det kan være alt fra alle disse midlene rundt da, fra booze, women, drugs, det. Hele den pakka der. Man kan kanskje gå litt blind på det. Ja, man kan det. Det superlett å gjøre det. Jeg har sett det så mange tilfeller. Jeg har sett spillere som har tjent, si 100 millioner I løpet av karrieren sin, da. Og så på slutten av karrieren så lurer du på hva han skal drive med, fordi at Penger borte. Ja, pengene borte, eller de har kjøpt litt eiendom og så videre, så ser du driver og selger det litt etter litt. Det jo... For å finansiere et høyt forbruk. Et forbruk, eller en livsstil som kanskje... Ja, så du ser veldig ofte at folk får det du kan kalle entourage,
og at de igjen da begynner, når du går ut og spiser, så det 10 stykker som spiser, når du går på byen, så det 10 stykker som med. Alt du gjør da, 10-dobbelt i pris. Ja, ikke sant? Ja, og så blir du vant til en viss livsstil, og så det kanskje vanskelig å endre på det når du ikke tjener like mye penger. Så det en felle man ser i alle store idretter, om det så amerikansk fotball, basketball, fotball. Ja. For den entouragen blir jævlig fort borte, tror jeg. Ja, den gjør det. Penger ikke kommer inn. Definitivt. Det vel grifters. Ja. Hva var siste spørsmålet vi egentlig stilte? Kjerneverdier, ikke sant? Ja. Ja, hva dine... Nei, raske penger var det. Ja, raske penger. Ja, ok. Tell oss ned en gang til. 3, 2, 1. Hva tenker du dine kjerneverdier i jobben som agent, Atta? Jeg tenker definitivt å være et godt menneske, og alltid sette klienten din først, framfor sine egne, hva skal jeg si, sine egne motiver og sine egne, du skal alltid sette spilleren først. Hva best for spilleren? Hvordan kan han da optimalisere karrieren sin? Jeg tenker det kjerneverdien, rett og slett å bare være et godt menneske. Jeg har lært meg at uansett hva du gjør i livet, så kan ikke alle like deg, men så lenge du alltid føler at du gjør det beste for klienten din, og alltid har et godt hjerte i forhold til det du gjør, så det du kan gjøre noe med. Så absolutt, jeg tror det den største verdien jeg har, å være et godt menneske på best mulig måte man kan, og ikke behandle folk som et produkt, men rett og slett som mennesker. Spille med åpne... Ja, absolutt, være transparent. Men når du transparent da, det leder jo meg inn på inn på neste spørsmål da, hva betyr tillit for deg, både i forhold til spillerne og klubbene? Jeg tenker at tillit betyr at man alltid igjen setter spilleren først, at du via de valgene du tar og så videre, viser spilleren at du gjør det, åpen og ærlig i forhold til når det gjelder papirer, alt mulig, at han alltid vet hva som skjer i alle prosesser. Det egentlig det handler om, å være transparent og prøve så godt som mulig, for du har masse erfaring på hvordan du tror ting utvikler seg og så videre, at du prøver å legge fram ulike scenarioer og sier, ok, jeg føler at om vi tar denne her veien, så blir det sånn, tar denne her veien, så blir det sånn, og at du da gir han litt valgmuligheter som du prøver å veilede underveis, og at du aldri holder noe tilbake for klienten din da. Det legger jeg i det. Så du til enhver tid har, hva skal jeg si, alle faktaene på bordet? Ja. Basically. Definitivt. Vi må gå litt inn på bransjens bakside også. Vi kan ikke ha deg her og bare ha det koselig, tenker jeg. Nei. Fordi, hvis vi skal være litt direkte da, så flytter jo du spillere videre etter kort tid. Og flere klubber mener jo dette svekker deres mulighet til å bygge et lag. Vil du si at du en del av det problemet? Jeg vil si at i norsk fotball generelt, så mye økonomien bygd opp på at man faktisk avhengig av å selge spillere, når spillere gjør det bra. Jeg selv regnet litt på det litt tidligere, har solgt spillere fra norske klubber for et sted mellom 800 millioner til 1 milliard i løpet av de årene jeg har holdt på. Og når du har tilført så mye penger til norske klubber, så tror jeg heller at hvis du spør de norske klubbene, så har de ser på meg mer som en ressurs enn en person som bare driver og flytter spillere. Men det det kritikken da? Nei, men jeg tenker at kritikken, du har jo noen aktører som for eksempel prøver å flytte spillere før de har proffkontrakter, ikke vil legge igjen penger inn i norsk fotball også, eller fotballen generelt, men vi har alltid hatt som filosofi at klubbene som utvikler de her skal sitte igjen med penger også, for vi alle en del av en næringskjede. Hvis klubben ikke tjener penger, så det heller ikke sånn at jeg tjener penger i fremtiden, eller jeg avhengig av at at norske klubber tjener penger og faktisk
har midler til å investere i spillerne, spillerutvikling, baner, gode trenere, for hvis ikke de har råd til det, så har jeg heller ikke et produkt å selge, hvis norsk fotball går den veien, fordi alle talentene blir tappet ut. Så jeg kan jo forstå for fans veldig ofte at det kommer en spiller, han gjør det veldig bra, skårer 15 mål, de tenker yes, denne her sesongen så blir det bra, og så kommer jeg med et bud på 40 millioner fra Bundesliga eller et eller annet, og så føler de at ja, spillerne aldri får blitt ordentlig gode før det blir solgt igjen, men klubbene signerer jo avtale med de her spillerne på 4-5 år. Det er ikke sånn at jeg kan komme dit og tvinge igjennom en overgang. Det er jo klubbene som må godkjenne denne overgangen, og hvis ikke de er fornøyd med pengene, så blir det heller ikke noe salg. Ja, det blir ikke noe deal. Det blir ikke noe deal. Så fra fansens perspektiv så kan jeg skjønne at det er litt irriterende av og til. Jeg tror nok det er der skoen trykker litt også, ut ifra det jeg har skjønt, at de føler at kanskje de beste blir borte, og så blir kanskje man ikke satser nok på de lokale, da. Ja, jeg tenker, nå i det siste så har man blitt bedre og bedre i norsk fotball på akkurat det der, for det har vært litt sånn tider hvor det ikke er like mye penger i fotballen som det har vært tidligere en del steder, og da satser man på unge lokale spillere, som igjen er kjempebra også for norsk fotball, så en sånn blanding, så jeg er heller ikke der hvor jeg er for at det skal være mest mulig importer, mest mulig. Jeg synes det er gøy å se på unge talenter som vokser opp i ulike lokalklubber i Oslo og blir fotballspillere på øverste nivå og leverer som bare det. Det gir meg like stor glede som en spiller man henter fra utlandet, veldig ofte. Har du sjekket noen spillere her da, i Groruddalen? Eller har du kun fokus på utenlandske? Nei, jeg har kjempestor fokus på norske spillere også. Jeg drev og tenkte på det litt i dag før jeg skulle hit også. Og i forhold til at det ikke har vært så mange fra Groruddalen som jeg har jobbet med. Men av en eller annen grunn så har det ikke vært så mange som faktisk har kommet helt i toppen i norsk fotball. Du har Joshua King fra Groruddalen, du har Harmet Singh, du har Moa Abdullahi og broren, men det er veldig få i forhold til hvis du for eksempel går til Holmlia, hvor jeg har jobbet med 5-6 spillere som har gått hele veien. Riktig. Så for meg så handler det ikke egentlig om et bestemt område. Det handler om talenter, uansett om det er Bodø, eller om det er Stabæk, eller det er men selvfølgelig, hvis det da kommer noen talenter fra Furuset, så hadde det gitt meg en ekstra stor glede også, i og med at man er herfra, og alt det, men så av en eller annen grunn så har det ikke vært så mange som virkelig har tatt steget hele veien, og så jeg tror det er en naturlig grunn til at jeg ikke har jobbet med så mange fra Groruddalen, men jeg håper at det blir flere, og så håper jeg også etter hvert at jeg kan bidra til at det blir noen der også. Ja, det var jævlig kult. Jeg tenker de har absolutt mye å hente av, hva skal jeg si, kunnskapen din og det du sitter på av kompetanse. Så hvis det er noen som hører på dette her, eller ser på, eller whatever, de burde kanskje ta tak i deg i de pausene dine, som du sa. Du har jo touchet litt på dette her allerede nå, men igjen da, så er det mange som sier at agentene først og fremst jakter på provisjonen, og at spillerens utvikling kommer i andre rekke. Og vi har jo egentlig vært igjennom begge de delene, men er det noe sånn definitivt svar vi kan gi til dem? En ting er hva Atta sier at, hei, jeg jobber på den og den måten. Dette er hva jeg gjør. Dette er hvordan jeg forholder meg til spillerne. Men du vil jo alltid ha, enten det er i Norge eller andre land, de som hele tiden, nei, det funker ikke. Er det noe sånn definitivt svar man kan gi til dem at, hei, det er ikke bare provisjonen? Nei, jeg tenker at det som alle andre bransjer i verden, så er det forskjellige folk. Du har taxisjåfører som hvis det er gode taxisjåfører, og så hvis det er ræva taxisjåfører som ikke burde vært taxisjåfører. Og sånn er det også i fotballagentbransjen. Og så er det også ganske annerledes i Norge kontra det det er i en del andre land. Når du leser om de kommisjonene hvor agenter på en måte har tjent 40% av overgangssummene, helt ville summer, og det er jo ikke relativt til det vi driver med i Norge. Selvfølgelig så tjener jeg også penger når man foretar overganger, men det er ikke helt sånn proporsjonelt feil i forhold til det man
Ja, standarden. det er akkurat det, og du vet, i Norge så er vi ganske, hva skal jeg si, konservative på sånne ting. Mm. Det er ingen klubb her som kommer til å godta at du kommer med et tilbud på en spiller, og så sier du, jeg skal ha 50% kommisjon. Det er liksom, Det funker ikke. det funker ikke, norske styrer og alt er ikke i klubbene. De er ikke med på sånne ting. Så ja, det er ikke noe definitivt svar, men som i alle bransjer, så er det gode folk, og det er råtne egg også, men så er det også en bransje hvor du må tåle Ja. å bli kritisert av og til, uansett hva du gjør, og alle kommer ikke til å være fornøyde med det du legger inn, Nei. og det må du lære deg å leve med, sånn sett. Absolutt. Mm. Absolutt. Har du sovnet, eller klikk? Oh. Nå gikk den der gardinen opp, og jeg så på øynene til Atta, han bare, hva Ja. faen skjer her nå? Nei. Det er sånn timer her, vet du. Ja, Lever sitt eget liv. Han lever sitt eget liv. ja. Hvordan ser bildet ut der nå? Ganske greit. Jeg tror ikke vi Ja. gidder å klippe dette her, altså. Jeg bare Nei. merket at Det går nå kom den ned igjen. Ja, Det går greit. jeg skjønte ingenting. Jeg satt på klokka. Jeg tok jeg tok flymodus, Ja, og så plutselig så begynte den å ringe. Jeg bare, hva er det hva som er det skjer som da? Jeg måtte ta den av meg til ja, det slutt. går bra. Kanskje vi skulle ha sånn der jammer her inne, vet du. Ja, det er det. Når gjestene kommer på at man bare jammer alle signaler. Ok. Du nevnte jo dette her litt i sted, at når man er i Nigeria, eller i andre afrikanske land også, at familien er jo veldig på dette her med at er det safe, er det trygt, Ja. ikke sant? Og hvordan trygger du dem da? Mm. Med tanke på de spørsmålene vi nettopp tok, ikke sant? På at folk er litt skeptiske til bransjen. Hvordan trygger man dem på at, ok, dere er ikke del av et økonomisk spill, dette er et langsiktig løp? Det jeg pleier å si til folk er at alle kan prate varmt om seg selv. Alle agenter er sikkert flinkere til å prate og promotere seg selv, men den beste referansen man har er faktisk spillere man har jobbet med over tid. Så da gir jeg de eksempler på spillere som jeg har jobbet med i flere år, og viser til deres historie, viser til de stegene de har hatt, og så er det veldig ofte at folk da tar kontakt med de spillerne, fordi de kjenner folk i nettverk, og så får man et rykte på seg. Så det er det jeg føler er den beste måten å trygge folk på, fordi går det til en spiller som Igalo, som jeg har jobbet med siden 2008, og han forteller reisen sin og hvordan jeg har behandlet han, Ja. så klarer du ikke og hvis du ikke er skikket til å gjøre jobben din og gjøre en god jobb, og du har jobbet med noen i 17-18 år, så kommer jo det Det kommer frem. definitivt. Og så handler det også om som alle andre folk, du møter noen folk, du får et godt inntrykk, du får tillit når du treffer de, og sånn er det i alle jobbsituasjoner og alle aspekter ved livet også. Det er noen du treffer hvor du på en måte får en feeling på at han her har gode hensikter, han her kan virkelig gjøre noe for oss, du tror på det han sier og selger inn. Magefølelsen. Akkurat, og det er egentlig det samme der også. Har agenter som deg for mye makt i moderne fotball, da? Og bør det innføres strengere reguleringer? Det har blitt ganske strenge reguleringer nå de siste årene, og FIFA er jo en prosess nå hvor de har kommet med nye lover og regler og så videre, som agentforeninger nå i ulike land har gått i sak mot, så det er faktisk en prosess nå i forhold til innføring av en del av reglene, og noen som bare faller bort for at det var litt for strenge regler også. Okay. Men jeg føler at FIFA der har alltid vært på prøver å på en måte begrense innflytelsen agenter kan ha på markedet, og jeg er helt enig at i enkelte tilfeller hvor du ser at noen agenter går inn og styrer klubbene og legger bånd og premisser på hva klubbene kan få gjøre og ikke gjøre, og kanskje har 7-8 spillere i en stall, og egentlig utøver makten sin på grunn av det. Det er helt imot. Klubbene må få gjøre sin greie, ha råderett over sine spillere og så videre. Så jeg kan godt forstå folk som av og til da ser ting som skjer fra utsiden, og så tenker at agentene må legges litt bånd på, og det kan jeg også forstå sånn sett da. Ja, men det er ting som skjer i kulissene i forhold til det, og... Ja, absolutt. Så,
Hva tenker du etter alle disse årene du har vært i bransjen? Hva er det du sitter igjen med lærdom i forhold til både mennesker og ikke minst dette her med makt, da? For du sitter på en del power også overfor disse spillerne. Hva tenker du har lært? Jeg tror det jeg har lært er vel, kommer tilbake til noe jeg sa og legger litt til da, men det at uansett hvor god jobb du gjør, så må du bare lære deg også at alle i verden kan ikke like deg. Du har fans som kanskje ikke er fornøyde fordi du solgte toppscoreren deres. Du jobber med mennesker som kanskje har en plan for karrieren sin, og så prøver du så godt du kan, men så klarer du kanskje ikke å få den drømmeklubben de ønsker å gå til, og så ender de da med å tenke etter hvert at jeg må bytte agent, selv om ikke det skjer så ofte. Men du vet, når du jobber med mennesker, så er det alltid sånn at folk kan ha helt andre forventninger til det som er realistisk også. Og så... Har det skjedd? Ja, det har jo skjedd. Det er en naturlig greie. Det er det jo. Og så har jeg også lært at de fleste mennesker er veldig humble, ydmyke, lojale når man ikke har noe, men du ser virkelig hvordan mennesket er når de først tjener gode penger og er i en posisjon, og det vil du også se med fotballspillere også, at du kan møte på noen i Nigeria for eksempel, som kanskje da ikke har så mye og så videre, og så vil han alltid være lojal og fin og høre på alt du sier og sånn, og så 5 år lengre ned, og så sitter han der og tjener 40 millioner i året eller hva som helst. Det er da du virkelig ser virkelig ansiktet. Ja, og det gjelder alt i hele verden. Så det slutter ikke å sjokkere deg? Nei, det slutter ikke å sjokkere, og jeg mener ikke at det er så at alle er der. At alle er der, at alle forandrer seg og så videre, men jeg mener at når du først har den berømmelsen, når du først tjener pengene og sånn, det er da du virkelig ser hvordan menneske er. Så han jeg jobber med i Nigeria, han sier alltid sånn, all poor men are humble, sier han. men han mener ikke på en sånn nedlatende frekk måte, jeg bare mener at det... Som en fact, liksom. Alle fattige mennesker er ydmyke. Ja, men liksom når du sier på engelsk, det blir litt sånn, det han egentlig prøver å si er at alle når de er på vei til noe, når de ønsker noe, så er alle sånn, ja, jeg vil lære, ja, jeg hører på det du sier, bra, men så etter hvert så ser det. Men jeg tror bro, det er litt sånn kulturell greie. Ja. Jeg tror ikke det bare er sånn i Afrika, jeg tror det er i alle steder hvor man ikke lever i en velferdsstat. Det er akkurat det. Så er mentaliteten noe helt annet, og så blir det veldig sånn at man skal grabbe til seg det man får, fordi du har ikke noe i utgangspunktet. Det er akkurat det. Så når du først får noe, så er du redd for at du kan miste det. Ja. Tror jeg da. Men det er akkurat det. Og det gjør noe med den mentaliteten, at man har litt sånn der scarcity mentality da, på at ok, ting kan bli plutselig borte. Det er det. Og jeg må sikre meg, ikke sant, som du sa, det første alle gjør er jo å bygge eiendom. Det er det. Og det er derfor jeg også tror at for meg i den posisjonen jeg er, hvor jeg er ikke avhengig av å gjøre en overgang, bare for å gjøre en overgang, fordi at businessen går bra, man har gode spillere der ute, så er det også lettere for meg å ta de riktige valgene for spillerne, for det er ikke sånn at den overgangen, uansett hvor mye den gir, det er ikke på en måte noe utslagsgivende på hvordan jeg lever livet mitt. Livet mitt er det samme uansett, men hvis du kanskje er i en posisjon da, hvor du tar du den overgangen til Saudi da nå, så plutselig tjener du 10 millioner kroner, eller hva som helst, og så er bare livet helt forandret, så er det kanskje litt vanskeligere å ha den moralen da. Det er litt det der. Nei, men det er bare litt sånn refleksjoner, men også litt det der også at det jeg har lært meg er at gjør det en god jobb for folk, og de genuint ser at du har et godt hjerte, og du vil deres beste, så får du ofte veldig mye igjen da, i goodwill, og i det lange løpet så lønner det seg virkelig. Så... Hvor viktig er goodwill egentlig? Sånn på et generelt basis. Jeg tenker, jeg tror veldig mye på goodwill. Ja. Hvor du gjør en del ting uten at du har et egoistisk behov at han eller hun skal gjøre noe tilbake. Absolutt.
Hvor viktig det egentlig? Jeg tenker det kjempeviktig. Jeg har et eksempel fra Furuset, for eksempel. Ok. Jeg var og vasket bilen min på Gardermoen, og så det leverer jeg nøkkelen, gjør alt det, og så drar jeg, og så kommer jeg tilbake, og så skal jeg betale. Så sier han i kassa, nei, du skal ikke betale, sier jeg, hæ? Så sier han, du husker oss ikke, du, men vi vokste opp på Furuset, og du ga oss en fotball når vi var små, så du skal ikke Du skal ikke betale. Og da ble jeg bare sånn, hæ? Og litt sånn, og de jo gode venner når jeg vasker bilen hele tiden, jeg reiser veldig ofte og vasker Ikke der, sant? og gjør ikke det gratis hver gang, det Nei, ikke nei, det, nei, nei. men fordi, Men ikke sant, men- da har du blitt en fast kunde, ikke sant? ja, men bare det der i forhold til at du gjør ting i livet ditt, Ja. gode ting, uten å tenke på at du gjør det på grunn av et eller annet, og det ser jeg igjen og igjen og igjen, at man gjør kanskje en god jobb for folk, man får igjen senere, og det på en måte en sirkel i livet, du får igjen det du fortjener til slutt, veldig ofte, men ja. Nå fikk vi litt sånn der Løvenes konge-moment her igjen. Ja. Circle of life. Ja. Det. Hvis du kunne ha forandret en ting med agentbransjen i dag, hva ville det ha vært da? Da ville jeg forandret, det veldig vanskelig å forandre, men jeg føler at det veldig mange tilfeller der ute av folk som kommer fra u-land, hvor man da har agenter som selger inn drømmer og så videre, som tar penger fra familie og spillere for å komme seg til Europa, for eksempel, og så det falskt, og så kommer de hit, og så ender de opp med at det ikke noe prøvespill der, det ikke noe klubb som venter deg der, du kommer, og så står du plutselig på gata i Belgia, uten noe, at det en seriøs agent som har lagt opp noe som helst. Det en ting som jeg synes utrolig trist, da. Og, ja, virkelig. Men ja, jeg føler at vi ikke der i Norge, sånn sett. Nei, litt skjermet. Ja, det det. Forhåpentligvis forblir det. Absolutt. Hva ønsker du at folk, spesielt, jeg tenker det veldig mye fokus nå på alt fra utenforskap til sosioøkonomiske ting, litt vi snakket om nå før vi startet episoden, at av en eller annen merkelig grunn så merker man hele tiden at det folk fra Groruddalen og andre steder som bare popper opp, som driver med utrolig spennende ting. Ja. Hva tenker du, særlig da for unge mennesker da, både med minoritetsbakgrunn og andre, hva skal de ta med seg fra historien din? Det jeg alltid tenker på, som jeg sier til også venner og så videre, at verden skylder deg ingenting. Jeg føler at jeg kunne brukt så mange ting som har skjedd i mitt liv også, for eksempel, og bare sagt at ting urettferdig, hvordan skal jeg få til det her, og alt det, og så kan du bruke de tingene som en greie på hvorfor du ikke får til ting, mens jeg alltid brukt det som en motivasjon på hvordan kan jeg vise verden hva jeg har, hvordan kan jeg få til ting. Du har alt for mange som får en eller annen setback i livet, om det gjelder familie eller det gjelder seg selv, hvor de bare tenker sånn, det så urettferdig, hva skal jeg nå? Og så bare begraver de seg selv og har unnskyldninger på hvorfor man ikke får det til, mens jeg alltid bare tenkt at det gir meg motivasjon til å vise folk enda mer hva jeg får til, og ikke brukt sånne ting som en unnskyldning, da. Så jeg sier det til venner når de for eksempel det sånn og sånn, det så synd på meg. Det ikke synd på deg, det ingen som skylder deg noe hvis du legger deg ned og bare ligger der og så sier at jeg skal bare ligge her i et mørkt rom og for verden urettferdig. Da blir du liggende der, da sulter du. Offer, mens jeg har egentlig alltid bare tenkt at du må bruke det der, du må ut der, du må og det der for eksempel med å være nigeriansk som jeg har vært, og norsk, og ha føtter i begge verdener, for meg har det bare vært en positiv ting. Jeg føler at alt jeg har gjort i livet, at det bare har vært en berikelse for meg, at jeg har kunnet bruke det til min fordel hele veien, og ikke tenkt sånn, nå søker jeg, og så står det Aneke, og så lurer de på hvor det navnet fra. Jeg har alltid følt at det nytter ikke å ha den innstillingen uten at du faktisk gjør noe med det.
skal du ut I store verden, og du kommer til et intervju, og du ikke klarer å presentere deg selv på en ordentlig måte, eller du prater som om du på gata, sånn sett, så får du ikke den jobben veldig ofte, fordi du... Selv med en master. Det akkurat det. Så jeg føler at I stedet for å på en måte ha de unnskyldningene, så må du prøve å egentlig bare ta muligheten som der ute, jobbe steinhardt, ha målet ditt, og egentlig bare kjøre på, rett og slett. Kjøre på, og så tenker jeg man må jobbe litt med seg selv også. Man må det. Det helt riktig som du sier at jeg tror hvis du sender ut en søknad, og det står Atta Neke, og hvis du usikker, så vil resultatet bli deretter. Ja. Men hvis du har den selvtilliten allerede, ja. Så spiller det egentlig ikke noe damn rolle hva som står der. Nei. Og så får det være tilfeldigheter, blir du kalt inn, blir du ikke kalt inn, men at hvis det liksom kun det, nei, jeg tror det fordi at det heter Atta. Det det. Og så kommer du kanskje til intervjuet, og så sier mange ganger når jeg går på Sats for eksempel, da, så hører jeg I garderoben noen prate, og så bare tenker jeg, hvis du kommer inn, da snakker jeg om folk som, for eksempel, du født her I Norge, her, ja. Du går på skolen, du gjør alt mulig, men så bare legger du om totalt, og så tenker jeg sånn, ikke at ikke det greit og alt mulig, men hvis du også da har samme innstilling når du går inn I en jobbsituasjon og så videre, og så klager man senere på at man får ikke mulighetene, men du må faktisk jobbe med deg selv og være skal du bli fotballspiller, så må du legge inn det arbeidet som kreves for å bli fotballspiller og jobbe steinhardt og gjøre de riktige tingene. Samme gjelder jo ellers I livet også. Nemlig. Du må forberede deg på det du har tenkt å oppnå, og skal du oppnå har du store drømmer og ambisjoner, så må du også legge inn det arbeidet som kreves. Det betyr ikke nødvendigvis at du må ha master, og jeg har gått en helt annen vei, fordi jeg startet å jobbe veldig tidlig, når jeg var 18 år for eksempel, og hadde ansvar og alt mulig da også, og begynte på studier sånn sent uti der, men fant ut etter hvert at jeg rakk det ikke engang, fordi at ting begynte å ta av og så videre. Så du kan faktisk, budskapet mitt og alle bør 100% få en utdannelse og gå all in og prøve. Så jeg sier ikke at, bare glem det på en måte, men uansett hvilke kort du har fått utdelt, gjør det beste ut av det. Du kan faktisk jobbe deg opp også, uansett hva slags kort du har, og få til store ting, selv om du ikke har en master I et eller annet. Men for all del, få deg master. Men ha attituden, holdningen, definitivt. Grit. Ja. Hustle, alle disse her jævla ordene som blir slengt ut, og det høres jævlig kult ut, men som egentlig ikke betyr noe som helst. Nei. Hvis ikke du har det inni deg, og så tenker jeg det du sier I forhold til å slutte å være et offer. Ja. Ok, så funker det ikke I Norge da, du blir ikke godkjent eller godtatt eller akseptert. Ok, fuck it, flytt ut da. Ja. Prøv et annet sted. Ja. Du har allerede et rødt pass. Det. Kom tilbake når du lei, og så kan du så kan du kose deg med, hva heter det, karbonader og ertestuing og poteter da. Ja, det det. Nei. Ja, men bra. Jeg tenker vi runder av, at jeg vil gjerne ha deg tilbake på et senere tidspunkt, og da tenker jeg vi skal ikke ta alle spørsmålene I dag. Jeg vil takke deg for at du har vært veldig ærlig, tydelig, og hatt hjertet utenpå. Og jeg synes det jævlig kult at du viser at det går an å gjøre ting på en annen måte, og lykkes med det. Man må ikke alltid gå den tradisjonelle ruta, men at det går an å ha litt detours, så lenge man fokusert på hvor det man skal hen. Absolutt. Og til dem som lytter og ser på alt det der crappet der, del episoden med noen som trenger å høre dette her, følg oss på Instagram og YouTube, nye samtaler kommer jevnlig. Klikk, har du noe å tilføye? Jeg tror du har sovnet nå I løpet av denne episoden. Du har vært våken, ok. Folkens, dette Generasjon Oss, og vi ikke ferdig med å snakke. Takk, Atta, for at du kom. Takk, det var fantastisk å være her. Så bra. Ja, så det. Kutt! Ja. For jeg kan jo det med tech, I hvert fall ganske greit, og så jeg kan kanskje ikke så veldig mye om filmskaping som kunst da. I sitt veldig core-format. Og da har jeg tenkt, ok, hvordan kan jeg lære meg mer av det?